Nei, det forferdelig. Magnus og Myggen, dere må hjelpe meg. Den vemmelige heksen Rumleskaft har stjålet tryllestaven min og gjemt den et sted i paradisparken. Og jeg fanget her nede til den funnet. Nå skal dere høre hva dere skal gjøre. Dere skal finne alle de tingene dere kan og gi dem tilbake til de dyrene som savner dem. Da vil dyrene nemlig hjelpe dere, og det får dere bruk for. Skal vi gå utenfor? Skal vi gå utenfor? Dette er hjemmeleken. Dere kan være to som skiftes til å klikke på et land. Første gang du klikker på et land, hører du navnet på landet. Andre gangen du klikker, kan du se hvem som har gjemt seg i landet. Norge. Sverige. Skottland. England. Irland. Frankrike. Spania. Island. Finland. Tyskland. Polen. Italia. Portugal. Schweiz. Österrike, Belgien, Nederland, Danmark, Tyrkia, Bulgaria, Hellas, Romania. Godt gjort! Dette er hjemmelig. Du skal ha 50 poeng for å få feen til å hjelpe deg. Skal vi gå utenfor? Staveleken. Dette er staveleken. Klikk på en av stavebøkene nedenfor. Prøv å stave de ordene du ser på tavlen. Ketchup. Det var fint. Autograf. Topp. Frimerke. Godt gjort! Linjal. Den levende ABC. Klikk på en bokstav. Hvis du klikker på ABC, kan du se alle bokstavene fra A til Å. Denne bokstaven heter A. Trykk på tasten med A. Klikk på bildet som begynner med A. Så det film.
bokstaven heter B. Tryck på tasten med B. Klick på bilder som begynner med B. Okej. Denne bokstaven heter C. Tryck på tasten med C. Klick på bilder som begynner med C. Okej. Denne bokstaven heter D. Tryck på tasten med D. Klick på bilder som begynner med D. Så är det film. Denne bokstaven heter E. Tryck på tasten med E. Klick på bilder som begynner med E. Se bara här. Denna bokstaven heter F. Tryck på tasten med F. Klick på bilder som begynner med F. Så är det film. Denna bokstaven heter G. Tryck på tasten med G. Klick på bilder som begynner med G. Okej. Denna bokstaven heter H. Tryck på tasten med H. Klick på bilder som begynner med H. Okej. Denna bokstaven heter I. Tryck på tasten med I. Klick på bilder som begynner med I. Okej. Denna bokstaven heter J. Tryck på tasten med J. Klick på bilder som begynner med J. Okej. Denna bokstaven heter K. Tryck på tasten med K. Klick på bilder som begynner med K. Se bara här. Denna bokstaven heter L. Tryck på tasten med L. Klick på bilder som begynner med L. Se bara här.
Denne bokstaven heter M. Trykk på tasten med M. Klikk på bildet som begynner med M. Så det film. Denne bokstaven heter N. Trykk på tasten med N. Klikk på bildet som begynner med N. Se bare her. Denne bokstaven heter O. Trykk på tasten med O. Klikk på bildet som begynner med O. Ok! Denne bokstaven heter P. Trykk på tasten med P. Klikk på bildet som begynner med P. Ok. Denne bokstaven heter Q. Trykk på tasten med Q. Klikk på bildet som begynner med Q. Se bare her. Denne bokstaven heter R. Trykk på tasten med R. Klikk på bildet som begynner med R. Ok. Denne bokstaven heter S. Trykk på tasten med S. Klikk på bildet som begynner med S. Se bare her. Denne bokstaven heter T. Trykk på tasten med T. Klikk på bildet som begynner med T. Se bare her. Denne bokstaven heter U. Trykk på tasten med U. Klikk på bildet som begynner med U. Se bare her. Denne bokstaven heter V. Trykk på tasten med V. Klikk på bildet som begynner med V. Se bare her. Denne bokstaven heter W. Trykk på tasten med W. Klikk på bildet som begynner med W. Ok. Denne bokstaven heter X. Trykk på tasten med X.
Klikk på bildet som begynner med X. Så det film. Denne bokstaven heter Y. Trykk på tasten med Y. Klikk på bildet som begynner med Y. Se bare her. Earth land on planet. Get ready to inspect planet. Go. Denne bokstaven heter Z. Trykk på tasten med Z. Klikk på bildet som begynner med Z. Ok. Denne bokstaven heter Æ. Klikk på bildet som begynner med Æ. Så det film. Denne bokstaven heter Ø. Klikk på bildet som begynner med Ø. Se bare her. Denne bokstaven heter Å. Klikk på bildet som begynner med Å. Ok. Dette gitt en lyd. Det hører en lyd til hvert bilde. Du kan få lydene til å bytte plass ved å klikke og trekke fra et bilde og bort på et annet. Den gule ramme betyder at bildet har fått riktig lyd. Bye.
fint. Gjett ett dyr. Klikk på ballongene for å se litt av dyret som skjuler seg. Ekorn. Nesehorn. Kuer. Dette telleboken. Klikk på 100 for å høre tallene fra 1 til 100. Klikk på pluss eller minus for å høre eller se et tall om gangen. Du kan høre tallet hvis du klikker på øret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Dette regneboken. Klikk på pluss, minus, gange eller dele. Det nytt svaret og skriv det inn. Topp! Det var bra! Topp! Det var fint! Det var fint. Det var bra. Max. Godt gjort. Topp. Max. Max. Topp. Topp. Max. Max. Det var bra. Det var bra. Det var bra. Det var bra. Godt gjort. Dette huskespillet.
godt gjort! Måleboken. Klikk på pillene for å bla gjennom de forskjellige sidene. Klikk på skriveren for å få skrevet ut en tegning. Dette er ballongjakten. Du kan selv bestemme hvor lang tid du har på deg ved å klikke på et av timeglassene. Maks! Det var fint! Her kan du lære om klokka. Hallo du, hva er klokka? Hallo du, hva er klokka? Hallo du, hva er klokka? Da klokka var over tre, var Magnus ikke å se. Hallo du, hva er... Da klokka var nesten to, gikk Magnus rundt og lo. Hallo du... Da klokka nærmer seg ett, løp Magnus med hopp og sprett. Hallo du! Da klokka slo tolv, drømte Magnus om et troll. Hallo du! Da klokka var fire, begynte Magnus å flire. Hallo du! Da klokka ble fem, måtte Magnus gå hjem. Hallo du! Da klokka slo seks, løp Magnus fra en heks. Hallo du! Da klokka den ble sju, måtte Magnus melke en ku. Hallo du! Da klokka var nesten åtte, var det noe Magnus måtte. Hallo du! Da klokka var ni, krøp Magnus i hi. Hallo du! Da klokka så ble ti, surret Magnus som en bi. Hallo du! Da klokka nærmet seg elleve, begynte Magnus å skjelve. Hallo du! Da klokka slo tolv, drømte Magnus om et troll. Hallo du! Hva er klokka? Hallo du! Hva er klokka? Hallo du! Hva er klokka? Her kan du lære om klokka. Her kan du få hjelp til å finne noen av tingene som er blitt borte. Klikk på det du gjerne vil finne. Nå kan du se i speilet hvor du finner det. Husk, det koster poeng. Klikk på speilet hvis du angrer. La meg se. Det er jo et brev til Frode Flaggemus. Hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre? Vi skal lete etter forskjellige ting. Hva skal vi gjøre? Se, en nisselue. Ja, ta den med. Se, Magnus, et laken. En nøtt. Se der, det er lekeplassen. En kan alltid finne noe spennende i en sandkasse. La oss bygge et sandslott. Se, en smokk. Ja, ta den med. Thank you.
sannelig heldig. Der kommer jo kveldsmaten min. Uff, Magnus. Vi må skynde oss bort. Nå, et speil. Det den gamle gartens redskapsskur. Tror du vi kan låne lommelykta? En avfallskurv. Hvis vi finner noe avfall, kan vi legge det i avfallskurven. Nei, Magnus, du må ikke fyre av raketten enda. En pinne? Hei, Maren. Bygger du på en rakett? Jeg vil i månen og se om den virkelig er laget av ost. Jeg synes det er litt sprøtt. Å nei! Magnus, det er overflue for fluebanden. De hjelper heksen. Shit-o, den frekke overflua. En sveib. Det er her bare en bie bor. La oss komme videre. Tusen takk! Hei, Ugle. Ligger du og snorka? Er det deg, kalle kanin? Er det deg, kalle kanin? Nei, det er Magnus Myggen. Er det dere? Dere kan vel ikke finne brillene mine, vel? Hei, Gunnar Frosk. Hva er det i veien med deg? Jeg hadde akkurat øst opp en porsjon froskemat, og så var den plutselig vekk. Som en sviske. Hva?
er Gunnar Frosk. Det er nok heksen som er på spill. Uff, noen har kastet fra seg avfall. Det er papir. Se der, en saftig målvarvstrekk. Uff, Magnus, vi må skynde oss bort. En pinne. Se, en kost. Bare det ikke er heksens. Nei, det tror jeg ikke. Se, der ligger snegle på som du sover. Det er jo forferdelig. Han var rundt med brevene. Det er et par bukser. Heksen har bruk for bensin til motorsaget sin. Finn hvor hun har skjult bensinen, så kan hun ikke ødelegge bønnestengelen. Uff, noe avfall. Bare folk kunne huske å bruke avfallskurven. Det er treet der Sissel Svartfrost bor. Skal vi besøke henne? Se, en tøvstige. Her Sissel Svartfrost. Hvordan går det? Det går fint. Men Harald burde vært hjemme nå. Jeg er redd for at det kan ha skjedd ham noe. En nøkkel! Den er full av alt. Er det noe nede i den? Det ligner en nese. Ta nesa med og legg avfallet i avfallskurven. Aha. Thank you.
Hei Gunnar Frosk, hva det I veien med deg? Jeg hadde akkurat øst opp en porsjon froskemat, og så var den plutselig vekk, som en sviske. God dag, god dag, Magnus og Myggen. Har dere sett nisselua mi? Dette må være din nisselua. Takk for nisselua. Kan dere plukke noen trylleblomster til meg? Der ligger snegleposten og sover. Det jo forferdelig. Han var jo rundt med brevene. Jeg får hønsehud. Det ser farlig ut. Tør vi gå inn der? Lurer på hvem som bor her. Huff, som du skremte meg. Hei, Magnus. Har du noe til meg? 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 Se der, en saftig målvarvstrekk. Uff, Magnus, vi må skynde oss bort. Hallo, damen. Har dere det bra? Vi har ikke spilt Ludo I flere dager. Ludo-terningen vår forsvunnet. Kom bare nærmere, kjære venner. Magnus, det noe I tønna. Hei, Magnus og Myggen. Hei,
Hei, Sandkalle. Hva gjør du i tønna? Buksene mine er blåst ned fra tørkesnora, og mor sier at jeg skal sitte her til de er funnet. Vær så god, Kalle. Jeppi, dere har funnet buksene mine! Det er muren rundt parken. Det var her vi kom inn da vi kom til parken. Hei, Arnold. Hei, venner. Vil dere høre en sang? En, to, en, to, tre, fire. Har dere noe musikk? Takk for radioen. Nå vil jeg hjem og høre musikk. En pinne? Kom bare nærmere, kjære venner. En slags hjelm. Leter du etter noe, Erik? Min lykkenøtt er forsvunnet. Det er forferdelig. Se her hva vi har funnet. Hurra! Dere får en nøtt hver. Til jul. Sprekk! Uff, Magnus! Vi må skynde oss bort! Jeg husker ikke hva jeg mangler. Dere må vente litt. Det er her bort en bie bor. Heksen! Shitto! Den frekke overflua! Å nei! Magnus, det er overflua for fluebanden! De hjelper heksen! Shitto! Den frekke overflua! Kom bare nærmere, kjære venner! Hjelp! Et spøkelse! Uff, jeg får hønsehud. Det ser farlig ut. Tør vi gå inn der? Lurer på hvor han er henne. Huff, som du skremte meg. Hei, Magnus. Har du noe til meg? Vi har et brev til deg. Et brev fra fetteren min i Amerika. Takk, Magnus.
Sebastian Wie. Du arbeider hardt, va? Ja, honningen straks ferdig. Men hvor honningspannet ditt? Det borte. Heksen. Shitto, den frekke overflua. Et par drikkebriller. Verden så tung hun er. Hold tåta på deg, jeg løfter jo med. God dag, deres høyhet. Går det godt? Nei, det går forferdelig. Min dronningkrone er forsvunnet. Jeg husker ikke hva jeg mangler. Dere må vente litt. Jeg tror nok jeg mangler speilet mitt. Her speilet ditt. Takk. Her har dere en nål. Strekk. Sånn, nå han ikke så oppblåst mer. Rått! Det general Gullknapp. Ja, han kan garantert se langt omkring. Se her! Han mangler litt av nesa. Jeg har den i lomma. Nå han fornøyd. Det jo jordbær med fløte. Se hva vi har funnet. Nam. Nå skal jeg riktig lange i meg. Magnus, hvor skal du hen? Thank you.
Her kan du få hjelp til å finne noen av tingene som blitt borte. Klikk på det du gjerne vil finne. Nå kan du se i speilet hvor du finner det. Husk, det koster poeng. Kom, Harald, så følger vi deg igjen. Her er han. Harald, hvor har du vært hen? Kom her til mor. Sveivel om å bruke den til brønnen. Ok, så drej på sveiven. Jeg tror feen der nede. Magnus og Myggen, har dere funnet tryllestaven min? Nei, ikke enda. Men vi gjør så godt vi kan, det gjør vi. Du må ikke fyre av raketten enda. Hei, Maren. Bygger du på en rakett? Jeg vil i måneden se om den virkelig laget av ost. Jeg synes det litt sprøtt. Jeg har noe til deg. Ja, men jeg mangler kosten min slik at jeg kan få ryddet opp. Jeg har noe til deg. Kom, Magnus. La henne arbeide i fred. Heksen! Shitto! Den frekke overflua! Sannelig heldig. Der kommer jo kveldsmaten min.
Yes! Rått! Takk for blomstene. Nå kan julegavene få flotte farger. Her er han. Og takk skal dere ha! Hei, Ugle, ligger du og snorker? Hvem er det nå, da? Nå, er det dere igjen? Hei, Ugle, ligger du og snorker? Hvem er det nå, da? Nå, er det dere igjen? Tusen takk skal dere ha. Kan dere også finne boken min? Tusen takk skal dere ha. En pinne? Se, en huske. Det stiger nok til den hemmelige hulen vår. Det den hemmelige hulen vår. Skapet er låst. Her kan du få hjelp til å finne noen av tingene som er blitt borte. Klikk på det du gjerne vil finne. Nå kan du se i speilet hvor du finner det. Husk, det koster poeng. Klikk på speilet hvis du angrer.
to hun er. Hold tåta på deg, jeg lufter jo med. Det den her? Å, tusen takk! Det vi veldig glade for. Skal vi gå utenfor? Skal vi gå utenfor? Der sletter etter forskjellige ting. En mynt! Lurer på om det er en ønskemynt? Å nei! Magnus, det er overflua for fluebanden! De hjelper heksen! Shitto! Den frekke overflua! Se myggen, en blød kake! Det er stien opp til den hemmelige hulen vår. Nå, la oss komme videre. Det er den hemmelige hulen vår. Fiskestangen vår. Ludo-terning! Se, her er terningen deres. Det var kjempebra! Hei Magnus, hvor skal du hen? Thank you.
nei, jeg hater hvitløk! Når bønnestaken har vokset helt opp, kan vi komme ned i det hule treet. Å nei! Se den store bikkja, den får vi aldri jagd vekk alene. Nei, se den store bikkja, den får vi aldri jagd vekk alene. Nei, se den store bikkja, den får vi aldri jagd vekk alene. Nei, er klokka så mange? Jeg må videre. Godt gjort, Magnus! Magnus og myggen var nødt til å få lokket bort hunden i det hule treet. Ellers kunne de jo ikke få tak i feens tryllestav. Myggen fikk en god idé. De burde lage en kattedukke. Kanskje de kunne få hunden til å løpe etter den slik at de kunne få tak i tryllestaven imens. Så gikk de i gang. Alle dyrene i parken hjalp til. Ulrik Ugle fanget Konrad katt slik at de ordentlig kunne se hvordan kattedukken burde se ut. Anton Ann hadde et stykke stoff, og mens alle de andre også kom med hver sin ting til kattedukken, samlet maurene fyllmaterialet. Sissel Svarttrost lovet å hente tryllestaven hvis bare Magnus og myggen fikk lokket bort hunden. Nå skal du se hva som skjedde. Ohoi, vi har tryllestaven din. Dere er bare alle tiders. Nå er parken reddet. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei.